Fy faen, det er digg, ass. Endelig ble det sommer, liksom. Det var på tide, altså. Det var på tide at du kom, da. Det er lenge siden, da. Ja. Må du snappe meg? Laila? Det er bare noen venner. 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 Ja, selvfølgelig. Må jo ha brillene på. Men der er sånne sommer. Heftig det. Apropos chicks. Rebecca, husker du? Yeah. Svart hår, former til helvete. Ja, tror det. Faen, jeg var på date mye for... Ja, ikke date, så vi møttes forrige uke da. Heftig, ass. Jo, jeg er blitt homo da, forresten. Det er kult, det. Ja, men sånn ser det liksom. Jeg elsker kukk. Ikke sant? Men altså, det er kanskje det beste jeg vet, da. Jeg finner ikke noe som er bedre enn kukk. Jeg må helst liksom ha 2-3 stykker om dagen, da. Ja, det er noe med det. De forskjellige typer. Og fasonger. Nei, Mathias, seriøst, kom igjen, da. Hæ? Jeg har ikke sett deg på 4 måneder. Ikke bort til Nylanda meteoritt, er du sikker du gjør det? Nei, jeg går bort og sjekker det, jeg synes det er helt ok. Vent litt. Skal du ringe purken, eller? Nei, jeg tenker bare på Snapchat. Seriøs, Mathias, drit i de greiene her nå. Den her blir legendarisk, liksom. Sjekk hva Helga har sendt med fillebildet. Vet du det? Faen, det er galt med deg. Er du sikker du gjør det? Jeg tenker på Snapchat under en fucking meteorlanding, altså. Fuck off! Nei, du kan fucking fuck off! Vet du hva, jeg er jævlig lei faktisk av at du alltid har det trynet ned i telefonen hele tiden. Hver jævla gang vi møtes. Det kan være en alien inni den dritten her, ok? Jeg tviler på at en jævla alien kjører rundt i en sånn der. Hvordan kan du vite noe om det? Hæ? Hvordan kan du vite noe om noe som helst? Hæ? For du har det trynet ned i den telefonen hele tiden. Herregud, blå flyvestender, det kan være det skitt det å kjøre rundt med for aliens. Det virker bare jævlig upraktisk å kjøre rundt i en sånn, men det skjønner du vel? Det er ikke poenget mitt, Mathias. Ok, du går glipp av alt som skjer rundt deg. Fordi du har trynet planta ned i den jævla klossen. Ok, hvis du bare hadde... Hvis du hadde offret et millisekund og sett trynet opp fra telefonen der, skulle du fått med noe som helst. Det er ikke så jævla ille, er det det? Det er landet en meteor her, Mathias. Det er landet en meteor foran trynet vårt. Ok? Vis meg bilder av fyllesjuke Helge i stedet for å se på den meteoren her og utforske den, så du kan fortelle meg om det er ille eller ikke. Sorry, ass. Fars, sorry selv, ass. Noen ganger bare... Skjønner du? Jeg skjønner mye. Unnskyld, virkelig liksom. Nei, samme av det. Det går fint nå. Beskjeden er gitt. Alt er good. Det er god stemning her. Ikke sant? Ferdig nå. Manhug. Ja. Ok, skal bare sjekke ut noe greiene her da. Det kan jeg gjøre, ja. Faen, hva er det? Fuck! Fuck det dritt meg. Ta bildet, så stikker vi. Her? Ja, altså, vi må ha bevis på at vi har vært her. Faen. Helvete. Hva skjer?
Den er helt dev, ass. Ok. Det er sikkert lynet som gjør det. Ja, da får vi bare ta og prate sammen i siden, da. Kom da. Får fortelle om date med Rebecca i siden, kanskje? Har du date med Rebecca? Rebecca? Ja. Med former til helvete. Og han er tilbake. Hva kødder du da? Nei, det var det jeg sa til deg. Jeg hadde jo knekket på et bitmasker, altså. Jeg var jo plutselig ikke annet.